Høsten har for alvor meldt sin ankomst, og det blåste friskt på Halden stadion da Kvikk Halden møtte Ås på lørdag. Kampen på stadion skulle gjennomføres, og på forhånd ble det sagt at kun seier var godt nok. Deretter ventet fest og feiring av seriemesterskapet. Kanskje var det derfor prestasjonene på banen var langt under pari. Ja, og det kan godt være at det har logget litt i bakhuvudet, og at folk har ønsket å bli ferdig med kampen. Det virker i hvert fall sånn i første gangen, men... For det luktet ikke mye festfotball av forsøkene i første omgang. Lukas Lubinecki prøvde seg fra nærmere 40 meter. Og Shariar Gaderifar fikk nesten en gratis mulighet. Omgangens beste angrep kom da halvtimen var spilt. Og både regissør og avslutter var kreditert Sindre Kjos Venium. Etter 35 minutter kom omgangens største sjanse, og det var Shariar Gaderifar som var frampå med pannebrasken. Om Kvikk Halden var svake, var gjestene fra Ås enda svakere. Dette var det nærmeste de grønnkledde kom i hele kampen. I pausa vanket det blomster fra de svenske dommerne for god mottakelse i Halden. Og våre svenske venner har gjort det bra som dommere på Rødsjordet denne sesongen. Men da Shariar Gaderifar var alene igjennom etter 70 minutter, kan man diskutere dommerens avgjørelse. Kvikk Halden kom til flere gode muligheter de siste 20 minuttene. Igjen gikk headingen fra Gaderifar utenfor. Og samme skjebne fikk headingen fra Jonas Faråsen Olsen. Etter 86 minutter kom avgjørelsen i kampen, og følg med på Eirik Paulsens hjørnespark i sterk motvind. Etter skåringa hadde både Jonas Faråsen Olsen, Shariar Gaderifar, og Erik Faråsen muligheter til å øke ledelsen. Men det ble med Paulsens mål direkte fra hjørneflagget, og det er ikke hver dag han blir matchvinner. Ja, klart jeg er fornøyd med det. Det er ikke så ofte jeg blir det, på, ikke fra Bekkeplass i hvert fall, så jeg klart det er morsomt. Og hva har du å si til skåringen din? Nei, det er ikke så mye. Det gikk inn, men det var en dårlig treff egentlig. Det var ikke noen god corner, men lurte seg inn på første stolpe der. Jeg vet ikke helt hva som skjedde. Ja. Men det var motvind, og du skrudde den rett inn fra corner. Ja, det, ja, jeg vet ikke helt det hva jeg skal si, men det er jo flytt. Jeg prøver jo å legge den med skru, men det er klart at det, ja. Men det oppsummerer kanskje på en måte kampen, at det var en litt vanskelig, rar, merkelig kamp? Ja, det var en litt rar kamp. Vi skulle ha skåret flere, kanskje særlig etter at vi skåret selv. Så skulle vi ha puttet et par med Jonas blant annet, og Charo kanskje. Så jeg synes vi vinner fortjent, selv om målet er litt sånn slumpmessig, så er det fortjent nok. Trener Ørjan Kristiansen var mer fornøyd med resultatet enn prestasjonene i kampen. Vi er jo svake i første gang. Da ser det ut som vi liksom har blitt kastet ut på her mot vår vilje. Og det er tungt. Vi mangler litt løping, og vi mangler entusiasme, vi mangler glede, vi mangler i det hele tatt mye. Og det er litt sånn daffetempo fra begge lag, og det er ikke noe stor omgang. Men jeg synes det bedrer seg ut i andre omgang etter hvert. Siste 20 andre gangen er bra, da får vi litt mer trøkk nå. Jeg vet ikke om vi hadde noe med system, at vi la om til 4-4-2, at vi hadde litt problemer med å finne ut av det, for vi skapte litt lite, kom litt lite rundt på kanten, og den få gangen vi gjorde det, så skapte vi jo noen farligheter. Men siste 20, som sagt, er vi fornøyd med at vi vinner 1-0, er vi veldig fornøyd med. Ja, det er 3 poeng, og det er 1 plussmål, og det holder det. Er du bekymret over en dårlig første omgang? Nei, det er jeg ikke. Det er helt naturlig at vi kommer til å variere litt noe sånn som på slutten. Altså det viktigste er at vi gjennomfører en OK-kamp, at vi får 3 poeng og at vi holder stilen på toppen av tabellen og plukker 3 pinnere, sånn at vi øker ytterligere. Og det er det viktigste av alt, men selve prestasjonen her er ikke all verden som skryter, men vi lir mot slutten, og det kan nok være perioder av kamper eller større perioder av kamper der vi trøbler i større grad, at det går litt på rett og slett at den begynner å bli litt mett i huet.